gamle damer de verste. Ja, sånn kan det være. Nå er vi på besøk hos Tove på verksted. Vi har vist på en film hvordan Tove smir knivblad. Nå tenkte vi å filme litt fra når du... Prosessen etter herding og anløping, og for så vidt grovslipping da. Her er 3 knivblad på benken til Tove. Hvor langt har de kommet, Tove? Jeg herda. Først så ble det smidda, og så ble det grovslipt, og så har de blitt herda og anløpt. Og så har jeg slipet av den svarte slaggen fra bladet på båndsliper. Så er de stemplet. Så nå skal de finpusses på hver side før jeg kan slipe egg. De er stemplet med ditt merke. Det er vanskelig å følge med for en ufaglært her, men da viser du. Nå setter jeg bladet fast i skrustikka. Jeg er ferdig med å grovslipe, som jeg gjør med maskin. Nå er det håndarbeid. Fester jeg den veien nå, så ikke den tipper opp. For ikke så veldig. Så bruker jeg, starter med 80 papir, tenker jeg. Og legger jeg en sånn trepinne rundt. Det er litt slitt, men det kan brukes fortsatt. Og så må jeg stå her og pusse. Så det synes nok ikke på filmen, men nå er det masse små striper etter bandsliperen. De går den veien. Så pusser jeg litt på skrott sånn. Da ser jeg når de forsvinner. Og når de har forsvinnet, så pusser jeg litt den veien. Da vil jeg se om det går noen striper den veien, og da ser jeg at alt er glatt. Men det er noen timers arbeid da. Noen timers arbeid, ja, for da skal du på den siden og på andre siden. Den siden, andre siden og her. Ok, og så det var 80 papir, og så skal du ned til... 80 papir. Eller 80, eller vet ikke. Så tar jeg 100 papir. Så tar jeg 180. Så tar jeg 240 til slutt. Når den er glatt og fin, som den ikke er nå, for jeg bare viste det, så ser du, jeg har grovslipt eggen her også. Her ser du det svarte slagget igjen, faktisk. For det er sånn den kommer fra smia da. Hele bladet er jo sånn da. Så nå skal eggen slipes. Skarp. Og det gjør du på denne slipesteinen. Tormekken. Nå skal jeg slipe eggen, for nå har jeg finslipet sine. Ja. Så da må vi få eggen skarp. Ja. Da er det masse å tenke på. Den må gå jevnt og fint rundt opp her. Den må være så rett som mulig der. Ja, du vet jo hvordan formen på en knivegg da. Ja. Og det er veldig vanskelig å gjøre på frihånd. Ja. Så jeg har en sånn Tormek-holder her. Jigg eller noe sånt heter det. Ja. Og så har jeg slipemaskinen min her. Det er en slipemaskin. Den går i vann, en slipstein som går i vann. Da går det sakte og blir ikke varmt. Sånn at herdinga og anløpinga ikke ødelegges. Men det gjør det jo betydelig lettere å ha en sånn jigg, for det at å holde den riktige vinkelen hele tiden uten den her, det var det bare de gamle som kunne. Men de kunne det, altså, for de hadde ikke jigg? Stemmer. De hadde svære slipesteiner på gården som en eller annen sto og dro rundt for dem. Da var det smågutter, kanskje ikke det? Det måtte kanskje være sterkere for å dra slipestein? Jeg tror de startet når de var ganske små. Så er det jevnt og fint, samme fasen hele veien. Jeg liker å sitte akkurat sånn som jeg sitter nå. For da bruker jeg på en måte tyngden av kroppen min til å presse bladet ned mot slipsteinen. Har du lært dette her av en knivsmed, eller? Ja, det har jeg. For det må være ganske mye man skal lære, liksom. Ja. Det skal læres, og så må du trene litt da. For å få det inn i kroppen, liksom. Akkurat som alt annet. Når det her begynner å bli spist, eller spist den veien, så vil jeg etter hvert få en sånn at stålet bøyer seg den motsatte veien det jeg slipper da, så jeg får en ro her. En kant liksom? Ja. Når roa først er der, så er jeg ferdig med slipsteinen. Akkurat.
Og vi tittet litt på bladet, men det er ikke bare bladet som skal være på en kniv. Nei. Nå skal vi ha skaftet. Her har jeg et emne. Få se på emnet. Skjært ut av den her. Ser der har vært en knute. Oi, sann. Masse spennende mønster i. Så nå har jeg grovskjært på bandsaga konturene. Så har jeg tegnet opp midtlinja. Eller der hvor jeg vil ha midtlinja. Da ser jeg, det er ikke like likt på hver side der, men det spiller ingen rolle. Hvor du skal ta vekk litt på den siden som... Ja. Nå skal jeg jo lage det skaftet som skal ned i slira. Så da har jeg laget meg en sånn liten sak, så jeg vet sånn cirka hvor tykt det skal være. Og så, når jeg har den da, så tegner jeg opp på hver side av midtstreken her. Der. Og der. Da vet jeg at noe mindre enn det skal jeg ikke ta når jeg grovpusser. Så tar jeg bak. Det blir cirka sånn. Det er snakk om grovarbeid nå. Så sånn cirka her et sted skal jeg ha enden på skaftet. Nå leiter jeg etter sylen min. Som jeg ikke vet hva jeg har. I all videste verden kan jeg ha gjort det. Kanskje sylen er oppi der. Eller i verktøykofferten. Toves verksted er ganske nytt. Og alt har ikke system på sin plass ennå. Nei, det har ikke det. Du er i ferd med å få verksted opp og gå. Den kan jeg vel kanskje bruke. Og da... Den er egentlig ikke til det, men jeg prøver den her. Ja. Den pleier jeg å tre inn på skaftet når jeg skal pusse. Lage hull. Her skal det egentlig brukes en syl. For å få tangen på bladet til å sitte fast i skaftet. Det stemmer. Så jeg tegnet opp de strekene for å ha noe sikt etter da. Det hendte jo i starten at jeg kom litt sånn og litt sånn og litt sånn og litt sånn overdrevet. Ja, men nå har du erfaringen, så nå... Ja, det blir en treningssak, Ja. egentlig, som er veldig mye annet. Som det her. Ja, det er treningssak. Alt håndverk er treningssak. Det her har du akkurat trenet på, så det er helt i startfasen. Vært på 1 ukers kurs i drageskjæringsstil. Du fortsetter med skaftet, Tove. Ja. Så jeg har tatt fram bandsliperen med et grovt papir. Ja. Så skal jeg ta bort det grøvste. Så går det litt fortere da, rett og slett. Ja. I stedet for å sitte og spikke på alt, for det er veldig vanskelig å spikke i et sånt emne. Men når du har tatt bort det grøvste, så skal du spikke litt etterpå? Da skal jeg småspikke litt og bruke en rasp jeg har. Spikke og raspe. Nå begynner den å ta bitte litt form. Skikkelig grovt. Så nå skal jeg bruke rasp. Rasp og få den i riktig form. Så er det sandpapir og sandpapir og sandpapir og sandpapir. Og sandpapir. Så bra. Da har du kommet godt i gang med skaftet også. Ja. Å vise hullet du laget da. Det er der. Der skal tangen inn. Nå har du fått se hvordan Tove jobbet med knivbladet etter smiarbeidet.
og hvordan skaftet ble formet. Det var mange timers arbeid, men her ser du det ferdige resultatet. Kanskje kan vi lage en film om hvordan Tove lager slire også, men nå slutter vi her. Takk for at du så på. Abonner på kanalen da vel, så får du bli med på villmarksturene våre, og innimellom se noe av Toves håndverksarbeide. Ha det bra så lenge!